Geir tror jo det at jeg skal kjøre bil til Evnaker. Det skal ikke skje. En del tåke i dag, men det blir vel fint utover dagen, tenker jeg. Her har vi barndomshjemmet til Geir. Jeg er voksen opp med til denne bilmannen. Nå begynner jeg å lure her, hvor det blir av Geir, altså. Nå skulle han ha tatt meg igjen for lenge siden. Ja, da ser du som jeg har nådd toppen her. Da er klokka 10:19. Da brukte jeg akkurat 30 minutter opp bakkene. Og Geir er fortsatt ikke å se her. Det var litt rart. Nei, det er ikke noe veldig gitt. Da har jeg stått her og blitt kald. Det var litt av en bakke. Ja, var tung den. Ja, fytti rakkeren. Vart her lenge? Nei, det var en halvtime, tenker jeg. Ja. Nei. Ja, det er ikke sant, men Geir sa at du var i jævla dårlig form. Jeg er det. Nei. Ja, jeg er jo veldig dårlig form, men akkurat i dag så føler jeg meg litt bedre da. Det hjelper men, å komme på noen turer. Har du tatt litt doping i dag? Nei, jeg har ikke tatt noe. Nå har jeg ikke tatt de der berømmelige greiene. Er dette veien til kikkut? Ja, du kommer denne veien nå. Det tempostyret der, det kommer skikkelig til sin rett på sånne veier som er her. Du står jo litt lenger borti der, da jeg kjørte forbi deg i full fart. Ja, jeg hadde ikke sjans. Hæ? Jeg hadde ikke sjans. Nei, da kom det til sin rett. Det er veldig fancy merke også. Ja. Det er noe sånn... Biltema. Ja. Jeg skulle gjerne fått ut beinet mitt litt fortere av pedalen. Ja. Et par ganger har jeg vært helt prebrisk, liksom. Ja, jeg gidder ikke å ta ikke sjansen. Da tenkte jeg, faen, jeg får bare sykle, altså. I stedet for å slite for å få ut mer brems. Se på fjæringa der. Oi. Hva er for noe med den? Sist så hadde den ikke bremser. Nå har den faen ikke fjæring. Se her, da. Jeg kjørte med bremsen ganske hardt på den der forrige turen. Ja. I lang tid. Ja, det pleier jeg å gjøre når jeg sykler sammen med Geir, det. Så jeg får litt trening. Vi skal til kikkutstua, vi. Ja. Vi er på rett vei da. Det er på rett vei. Ja. Ha det fint! Ja, vi er på rett vei, sier han. Det er fint opp til snøplogshøyde, altså. Men det er så morsomt. Da står det en snøplog hele året. Står det snøplog? Det står en snøplog der oppe. Oh. Det er så gammelt, jeg tror de satt ned, for når de kom fra den siden av bygda, så pløyte han de opp dit, og så var det liksom stedet hvor de skulle bløyte på den andre siden. Hvor langt er det nå, Geir? Jeg er jo halv mil bare. Snøflodshøgda. Det står ingenting om kikkut her. Nei, men jeg tror jeg har gått her for ski, for da stod aldri noe kikkut her heller. Men du kommer inn på den løypa til kikkut til slutt. Thank you.
Ja, er vi halvveis da, eller? Nå er vi over halvveis. Vindstille, høytrykk, sol, perfekt. Dette var høydare. Nå koser vi oss. Nå koser vi oss. Vi gjør det med kaffe og godt og varmt. Vi kommer gjennom denne berømte trillestilen. Har du vært der? Det ser ut som skal dere ta en svømmeetapp i triathlon. Ja, det gjør det. Få på med badehest da. Omhøret, heng ut meg. Har du merket det? Ja, men det er det som er gøy. Man høster som man sår. Han liker at folk dummer seg på disse filmer, og da... Status er 17,1 kilometer i gjennomsnitt. 33 kilometer. Det er sakte. Så ser han på meg. Jeg sier at det blir en trend som Grønningen på i Holmenkollen, med kameraet lå og ventet på ham. Ja. Nå kommer han rundt. Nei, nå må han komme seg gang. Nå skal vi opp her. Trillesti. Det blir kult. Nei, nå skal vi ikke trille, nå skal vi kjøre full pup. Nå faen meg, takk for å snakke veien min. Kjør på, gi på, må ikke gå, sykkelen. Skal dere til kikk ut? Ja. Der er det mye folk. Hønefoss. Oi! Ja, er det sant? Sprekinger, fy filler nå. Hvor kommer dere fra, Hønefoss? Gjennaker. Så spreker dere her, så gøy. Men du er spreker enn gubben, sier jeg. Ja. Og du har ikke motor, og det er han. Du måtte kommentere det, ja. Hvilken vei er det nå? Der eller der? Oppover. Så sakte å være igjen. Hva slags greier som går over der? Stenger. Her er syklet forbi mange ganger, men jeg har aldri vært inn her. Nei, det var veldig fint der. Ja, det var veldig fint. Ja. Ja, vi kom egentlig fra Ringkollen, og så lå vi på den der Sinnerdammen i natt. Ja, ja. Skal vi sykle hjem til Røa, vi bor der. Får vi komme oss hjem til Forvikollen, Vigge? Ja, vi får til Forvikollen i dag, ja. Svartengrana, 208 år gammel i 2016. Ja. Var fin, han? Ja, han var fin, men litt dumt å flytte han. Han var nesten bare ned bak igjen. Ja. Oi, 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 oi. Han var jo gått jævlig fort. Ja. Det er nok derfor. Mm. Er det en trillestid, tror jeg. Slitt og dekk, da. Ja, jeg... Det blir spinnere, jeg prøver å stå, etter, så holder jeg på velvet bare, for jeg bare går rundt. Det er derfor du går så sakte opp bakka, for du har på blanke dekk. Ja. Får liksom ikke tak. Ja, og så la jeg på bremsen igjen, par sånt her, ja. Gi på! Ja, ok.
Det vil jeg anbefale. For nå kommer du faen meg til å gå unna, Henning. Ja, 90 høyster. Da skulle du ha Garmin min, etter å få jævla høy snittfart. Da legger vi den der. Det var fint, Henning. Ja, det var kjempefint. Comeback på mountainbike. Så det er første gangen på lenge du har syklet på mountainbike? Ja, det er lenge siden nå, altså. Veldig lenge siden. Jeg har jo måttet trugan med på denne turen her, jeg. Sier du det, ja? Ja, nesten. Det har plent i flere uker. Sier du det? Ja, jeg har gjort det. Men du angrer ikke nå? Nei, det gjør jeg ikke. Det var veldig hyggelig. Du var i bedre form i dag. Ja, jeg var det. Det var jo ikke lenge vi var oppe på de bakketoppa der før du kom etter. Nei. Og det var nettopp det. Det var ikke mer enn en halvtime. Så får vi få til noen mer turer. Ja, det gjør vi. Ok, ha det.